Ja, hei og god kveld. Da er vi igjen med en ny video. Hei, Bjørn. Ja, hei, Henrik. God dag. Går det bra med deg? Ja, det gjør jo det. Altså, vi lever jo utrolige tider med krigen, ja. Med Russland-hits. Sånne som du og jeg, vi blir vel nærmest uttenkt som spioner og påvirkningsagenter. Men vi begynner å gjøre et viktig påvirkningsinformasjonsarbeid. Og at vi kanskje gjør den jobben våre massemedier ikke gjør. Men altså, det er tilknytning til den saken vi skal snakke om nå i denne videoen. Ja, riktig. Vi prøver i hvert fall så godt vi kan å komme med litt annen informasjon, eller i hvert fall belyse litt det som media kommer med. I dag skal vi snakke om en artikkel fra Dagbladet. Dagbladet er jo kjent for å drive med veldig seriøst journalistikk. Og overskriften i denne artikkelen er «Vil gjøre påvirkning straffbart». Det er altså en artikkel da justits- og beredskapsminister Emilie Enger Mehl fra Senterpartiet har uttalt seg til Dagbladet, og en setning, eller første setningen i denne artikkelen er: «Regjeringen vil endre straffeloven for å regulere påvirkning fra fremmede makter». Bjørn, du har jo selvfølgelig også lest denne artikkelen. Hva dreier det seg om, og hva skal da forandres i straffeloven, og hva er egentlig påvirkning av fremmede makter? Altså, dette er en sak som for så vidt har en forhistorie, som i hvert fall strekker seg til den forrige regjeringen, høyre-regjeringen. At altså, allerede denne regjeringen lanserte, eller gikk ut med, at nå skulle det bli straffbart å påvirke det de kalte altså, samfunnsvalg, men også samfunnsdebatt generelt, i samarbeid med utenlandske miljøer, utenlandske etterretning. Og de lanserte drakoniske liksom, strafferammer for dette. Jeg tror det var opp til 10 eller var det 20 års fengsel. Og vi laget jo en video om dette, for nå er det vel over et år siden. Jeg tror den het «Skal nordmenn ha færre rettigheter enn Navalny». Men altså, bakgrunnen for dette er at liksom, politiets sikkerhetstjeneste og etterretningstjeneste er liksom advart mot det liksom, kan være fremmed påvirkningsvirksomhet, og da fra autoritære stater. Og det har vært for noe et tema som har vært i vinden. For eksempel har blitt påstått at Trump vant det amerikanske presidentvalget fordi han hadde hjelp av russiske hacker eller noe sånt da. Men dette er da noe som har blitt et arbeid som har blitt videreført av den nåværende regjering, Arbeiderparti-Senterparti-regjeringen. Så det er de som nå liksom legger frem da forslag til lov, så dette skal liksom nå bli straffbart. Men altså, de sier selv at de liksom har svekket liksom den forrige regjeringens, høyre-regjeringens lovforslag. De sa at det var for uklart, og det liksom kunne true ytringsfriheten, og de liksom forsikrer om at deres forslag ikke gjør da, at de sier at det må være noe som truer liksom, vitale samfunnsinteresser som altså valg kanskje det er en sånn vital samfunnsinteresse og de sier også at det liksom helt klart må være i samarbeid med utenlandsk etterretning. Men altså, samtidig øker de da politiets eller sikkerhetspolitiets fullmakter. Altså, de skal kunne bruke det som kalles tvangsmidler i skjulte saker. Liksom, det består i, vet man ikke, betyr det mer adgang til romavlytting? Kan de kunne avlytte boliger og sånt? Jeg vet ikke. Men altså, dette går ut på da, at de vil liksom, kriminalisere samarbeid med fremmede stater, altså det de kaller autoritære stater, og særlig deres etterretningsvesen.
Og, liksom, og skal dette være straffbart, så må det da liksom kunne ramme viktige samfunnsinteresser. Men liksom, selv om liksom, de har muligens liksom, skjerpet vilkårene, så er dette fremdeles ganske sånn uklart viktige samfunnsinteresser. At man, liksom, man skjønner at liksom, tar du bilder av en militærbas og sender det til en fremmed makt, så er det liksom det spionasje, og de fleste vil være enige om at det, kunne være, at det må være straffbart, kunne straffeforfølges. Men liksom påvirke samfunnsdebatt, true valg. Altså, liksom, at man tror at liksom, poenget med demokratiet må jo nesten liksom være å true valg, at folk har kunnet stemme på, liksom, på partier som er totalt forskjellige fra de som har makten i dag. Det er det vi får høre, at det er demokrati. Så dette er jo fremdeles veldig uklart og dermed farlig. Men, altså hvis det er PST som advarer mot det, påvirkninger av fremde makter og deres trusselvurderinger og så videre, så dreier det seg jo selvfølgelig først og fremst om Russland og så også om Kina. Som er de to fremde maktene som har som de advarer mot, selv om det blir ikke nevnt så ganske direkte. Men i PST sin vurdering blir det nå nevnt ganske direkte. Men altså, nå antar vi, du har vært i Donbass nå i fjor på en reise, og selvfølgelig måtte du jobbe sammen med russiske myndigheter for å få visum, for å få dokumenter og journalistgodkjenning osv. osv. Er du da allerede en agent fordi du har jobbet sammen med russiske myndigheter? Nettopp. Det er et veldig godt spørsmål. Altså, vi var en gruppe uavhengige journalister som dro til både Donbass og Krim og gjorde den jobben norske, altså de etablerte massemediene, NRK og så videre, nekter å gjøre. For eksempel ved å fortelle om Kiev-regimets terrorbombing av Donbass. Altså, selvfølgelig, for å kunne dra dit, så må du ha kontakt med russisk etterretning. Altså, det sier seg selv at du slipper ikke inn i en krigszone. Altså, en ting er at det er farlig å være der, men selvfølgelig det er en spionasjesikkerhet og sånt, det er en del av det. Så selvfølgelig, det, man tar for gitt at mange, sånn, kanskje nesten alle vi hadde kontakt med i Russland, på en eller annen måte var tilknyttet til russisk etterretning. Det tar jeg bare for gitt, eller kunne vi ikke ha reist dit. Og det vil si at hvis da noen betrakter liksom det vi gjorde, altså våre reportasjer, altså vi ble jo fullstendig boykottet av de etablerte mediene, så det var begrenset hva vi fikk komme ut med. Men altså, si at noen virkelig liksom hadde mislikt dette, at noe av det vi hadde sagt hadde blitt fanget, liksom videreformidlet av noen som hadde liksom litt større sånn auditorium, si for eksempel steigan.no eller noe sånt, at dette plutselig ble virkelig ubehagelig for norske myndigheter, at vi avslørte at ja, norske myndigheter finansierer regimet som driver med terrorbombing, sender granater til dette regimet. Da kunne de jo liksom si at jo, de har vært i kontakt med russisk etterretning, og nå sier de noe som er liksom russiskvennlig, dette diskrediterer norsk forsvarspolitikk, dette diskrediterer NATO, dette setter vår sikkerhet i fare. Det vil jo da liksom, eventuelt straffeforfølges, hvis vi virkelig plutselig var en trussel, ble oppfattet som det. Men altså, bare for å si det sånn, selv om NRK reiser til Russland, så har de selvfølgelig på en etterretning de også. Riktig, altså hver eneste ambassade i verden har også noen etterretningsfolk i disse ambassadene, og selvfølgelig går det ikke rundt med en skilt på brystet, jeg er fra FSB. Det sier de selvfølgelig ikke, og vi vet ikke heller. Men vi må jo gå ut ifra selvfølgelig at russiske sikkerhetstjenester har ganske nøye sett på hva vi gjør og hvor vi er og hvem vi møter og så videre og så videre. Akkurat så som de hadde gjort
hvis NRK eller Dagbladet hadde reist til disse områdene. Det er altså ikke noe spesielt i det hele tatt. Norge hadde vel gjort akkurat det samme i en omvendt situasjon. Og det er et poeng at altså, de som dekker krigen fra den andre siden, selvfølgelig altså, skal du komme til en krigszone fra ukrainsk side, må du samarbeide med ukrainsk etterretning. Og selvfølgelig altså, aviser, altså, og det er jo samlet pressemassemedier, altså, de driver jo sånn ren propaganda for Kiev-regimen, det ukrainske regimen. Så det er jo da å påvirke samfunnsdebatt, eventuelt valg, så må jo altså, alle disse journalister som dekker det fra ukrainsk side, må jo liksom samarbeide med ukrainsk etterretning. Eller hva med folk som liksom, drar til Midtøsten, hvis du liksom, skal komme liksom, skrive noe om gas og sånt, så da må du jo forholde deg til altså, israelske forsvarsmyndigheter, og selvfølgelig også sikkerhetstjenesten der. Og det er jo også liksom forsøk på å påvirke. Altså, de vil vel også liksom, på en eller annen måte få at liksom, informasjonen blir israelvennlig, slippe inn journalister som liksom, samarbeider med israelsk etterretning, som de må gjøre for å liksom, komme til Gaza. Så, liksom, men de har jo dette liksom, autoritære stater, så det blir jo ikke liksom, tiltalt for å samarbeide med ukrainsk etterretning. Altså, det er et regime som har fascisme som sin ideologi, og det er i høyeste grad autoritært, opposisjonen drepes og fengsles og så videre. Men altså, det er bare ikke det. Nei, ja, de misforstår. Ukraina er jo helt demokratisk. Og det samme, kanskje Israel, USA og sånt. Så det er liksom noen etterretningstjenester eller stater skal du ikke samarbeide med. Men altså dette skaper en usikkerhet. Altså, så vi begynte med at liksom, det er usikkert hva er liksom, å påvirke samfunnsdebatt eller true vitale interesser. Liksom, gjør det at folk ikke stoler på NATO, da truer du en vital interesse. Men altså, hvis du liksom, folk protesterer mot strømprisene, kanskje du truer en vital interesse da også. Altså, det er så uklart. Og det er også uklart liksom, hvilke stater kan du eventuelt samarbeide med. Så jeg vil si at liksom, noe av det som er farlig, og som kanskje ligger i bunnen av dette, er jo at folk rett blir redde for å kontakte utenlandske miljøer, utenlandske stater, og dermed formidle et annet bilde av det som skjer i verden enn den liksom, offisielle vestlige eller norske, for de er rett og slett redde for å, liksom, sier du noe som er Russland-vennlig, Kina-vennlig, Iran-vennlig eller noe sånt, sånn som liksom, norske eller vestlige myndigheter ikke liker, så kan de si at jo, men det er liksom disse regimene, altså, de kalles da alle regimer i motsetning til vestlige land som er land, da, men da det er liksom, det er suspekt, og særlig hvis du har vært der eller vært i kontakt med deres ambassader, så kan de jo si at jo, da har du vært i kontakt med etterretning, og da liksom skal du allerede kunne straffeforfølges. Så resultatet er at folk blir redde, og da får du ikke en debatt om utenrikspolitikk og kanskje andre spørsmål, rett og slett fordi folk er redde for at det kunne bli straffeforfulgt. Så dette truer jo til de grader. Jeg tror vi må skille det en gang til veldig tydelig. Selvfølgelig er du en spion og spionerer for et annet land i Norge. Så kan jeg forstå at du blir straffeforfølgt, selvfølgelig. Men en vanlig person, eller en journalist, eller du som har reist til Donbass, du ringer jo ikke russiske etterretningstjenester og sier «Nå kommer jeg, dere må vise meg veien». Du forholder deg til ambassaden for å få visum, du reiser den vanlige veien inn til Russland, men selvfølgelig må du gå ut ifra at FSB, altså det russiske sikkerhetstjeneste, har deg i øyet eller passer på hvem du er, hvor du kommer fra, hva du vil, hvilke områder du besøker, og så videre, og så videre. Så nå snakker jeg om denne delen som påvirker deg, eller som anklager deg vanlige folk for å drive med vennskapssamarbeid eller med forretning over grensene
eller som journalister som selvfølgelig må reise i disse områdene og rapportere derfra. Jeg vil bare gjøre det tydelig en gang til at det er det vi snakker om. Ikke om en spion som helt nøyaktig vet at han spionerer i Norge for en fremt makt. Ja, altså dette med påvirke. Altså vi får jo at vi lever i et demokrati. Og da skal du ha lov til å påvirke. Du skal ha lov til å være fundamentalt uenig med myndighetene. Og det skal du ha lov til å argumentere for. Altså, hvis du vil, så må du ha lov til å argumentere for at vi skal melde oss ut av NATO, eller for den saks skyld, vi skal bli en del av Russland. Altså, det er vel ikke så mange som mener det, men for lever du et demokrati, så skal du faktisk ha lov til å si det, om det er det du faktisk mener er riktig eller fornuftig, eller noe som tjener våre interesser. Men dette er at man definerer liksom visse meninger som liksom, at de ligger utenfor et menings, liksom det som skal være lovlig eller etablerte vestlige interesse. Man kan liksom krangle om visse detaljer, er det fornuftig å sende våpen til Kiev-regime og sånt, kan du kanskje kunne krangle om, men du liksom skal ikke kunne si at Ukraina historisk sett er en del av Russland. Russland fører en rettferdig krig. Altså det trekkes opp grenser her. Og jeg kan ikke skjønne hvordan man liksom kan si at man lever i et demokrati hvis du trekker opp denne type grenser. Men altså, snakker du om liksom påvirkning, så liksom noe som truer vitale samfunnsinteresse, hva med en organisasjon som Europabevegelsen? Den har flere tusen medlemmer. Jeg tror mange stortingsrepresentanter er medlem av den. Så liksom, hvis man skulle si at liksom noe som virkelig truer Norges eksistens som stat, må det jo være Europabevegelsen. Men altså, de ville selvfølgelig aldri bli straffeforfulgt. Altså, det er vel kanskje en tredjedel eller halvparten av Stortinget er medlem av denne bevegelsen. Så det er at man definerer visse land, visse oppfatninger, visse interesser, liksom, de skal kriminaliseres. Altså, du blir ikke stilt for retten for å arbeide for å avvikle Norge som stat og liksom, melde oss inn i EU. Men liksom, jeg skulle argumentere for at jo, Norge bør avvikle som stat, vi blir en del av Russland. Altså, det er knapt noen som ville si noe sånt. Altså, det er et rimelig sært eksempel, men liksom, skulle noen si noe sånt da, og få en viss oppslutning, så ville de der liksom kunne straffeforfølges. Men altså, faktisk sett så dreier seg jo begge deler seg om å rett og slett avvikle Norge som stat. Så mener jeg at det er to kanskje momenter til her da. Altså, det ene momentet er at det blir jo rimelig hyklerisk når liksom, vestlige politikere, massemedier, såkalte menneskerettighetsforkjempere og så videre snakker om liksom, forfølgelse av opposisjonelle i Russland, denne Navalny. Altså, er det noe denne Navalny er? Så han samarbeider definitivt med utenlandske etterretninger. Han har lavet for eksempel en propagandafilm i samarbeid med, jeg tror det var tysk etterretning da han liksom var i Tyskland for noen år siden. Det er ikke tvil om at han samarbeider med utenlandske etterretninger. Han ønsker å styrte Putin og det liksom bestående styret i Russland. Så dette må jo da, altså det er straffbart. Hvis det skal være liksom straffbart å drive den type påvirkningsvirksomheter liksom samarbeide med utenlandske miljø, så må det jo, altså det kan ikke være straffbart i Russland, liksom der er det menneskerettighetsbrudd, men når det er straffbart hos oss, er det liksom forsvar for demokratiet, altså dette går jo ikke ihop. Eller hva med denne, la oss kalle denne kotelettdamen, altså denne såkalte opposisjonspolitikeren som vestlige politikere, også norske, liksom sier at skal være president i Hviterussland til tross for at under 10% av hviterusserne har stemt på henne. Altså, hun er et menneske som prøver å lave farverevolusjon, opprør der i samarbeid med utenlandske miljøer, men vi får høre at liksom, behandlingen av henne er liksom, hun er en samvittighetsfang, hun er en martyr.
Altså, dette blir en hykleri og en dobbeltmoral som overhodet ikke går opp. Altså, som vi spurte om i den forrige videoen, så hvorfor skal nordmenn ha færre rettigheter enn Navalny? Hvorfor skal liksom Navalny straffritt, da, ifølge vestlige og norske myndigheter, kunne samarbeide med utenlandske miljøer, drive undergravingsvirksomhet i samarbeid med utenlandske miljøer, mens det skal være straffbart for nordmenn å gjøre det samme? Det er ett poeng. Og et annet poeng er jo altså, rett og slett faren for terror. Altså, vi lever jo allerede under et enormt sånn enighetstrykk. Alle liksom, de etablerte massemediene sier én ting. NRK, som vi er tvunget til å finansiere, enten vi vil eller ikke si det samme. Altså, det er allerede et voldsomt meningstrykk. Folk som sier noe andre ting, mister jobben. Forskere skremmes til å liksom ikke si noe annet enn det, liksom det den offisielle fortellingen går ut på, osv. Altså, meningstrykket er allerede ekstremt i Norge. Altså, du kan nesten ikke snakke om demokrati eller ytringsfrihet lenger. Og hvis du i tillegg får en lov som dette, altså, da tror jeg det til slutt altså, det vil klikke for en del mennesker, og da tror jeg rett og slett du vil få terror. Altså, det er ikke noe å oppfordre til. Altså, jeg tror at terror vil bare øke undertrykkelsen enda mer. Da vil det bli enda mer hysteri og enda mer hysteriske lover. Men jeg tror prisen for den type konformitetstvang, undertrykkelse av alternative meninger som vi allerede opplever og som det nå skal bli mer av, faktisk er terror. Og det kan jeg ikke si at det er noe bra. Men er det i det hele tatt nødvendig å komme med sånne lovforandringer eller nye lover? Fordi vi har jo allerede en lov mot spionasje og så videre, det er straffbart. Men påvirkning, du har jo gått inn på det allerede, at det er veldig vag definisjon hva det egentlig betyr og hva det er. Og hvis våre medier forteller at Trump har blitt president i USA på grunn av russisk påvirkning, du har jo veldig gode kontakter i Russland, kanskje du kan bli statsminister i Norge med deres hjelp. Det er så enkelt for russerne å påvirke alt mulig i verden. Og det hadde vært en mulighet for deg. Ja, nei, det hadde vært hyggelig det, selvfølgelig. Men ja, men altså, igjen, altså, det er jo et viktig poeng, at altså, er det i det hele tatt behov for den type lover? Altså, begrunnelsen for det, altså, som gjorde at liksom, dette ble et tema, var at det ble påstått at Trump vant det amerikanske presidentvalget på grunn av russisk påvirkning. Og da har det vært en sånn svær sånn amerikansk undersøkelse om dette. Altså, demokratene som tapte, ble sure og fremtvangen. Svær undersøkelse. Og det, liksom, det de har kommet frem med, altså, det har vært noen sånne kontier på Facebook og andre sosiale medier og sånt. Men altså, antallene, liksom, det dreier seg om, jeg tror det var en promille, eller kanskje til og med var en brøk eller en promille, altså det er så forsvinnende lite. Og liksom, altså, sannsynligheten for at det liksom var dette som gjorde at du fikk det valgutfallet du fikk, er så liten. Det er nok til å liksom påvirke et valgutfall, eller utfall, eller for et demokrati, altså påstått, altså, vi får høre at vi lever i et demokrati, at vi får et system til å bryte sammen, altså da lever du jo i et pilrotten samfunn, altså et virkelig demokrati lar seg rett og slett ikke undergrave med den type midler, så liksom, hvis vi virkelig trenger denne type lov, så er det egentlig en innrømmelse fra en liten side av at vi rett og slett lever i et søppeldemokrati. Det er ikke noe virkelig demokrati. Folk identifiserer seg ikke med styret. Altså, det er først under sånne forhold. Du kan liksom endre store beslutninger, valg og sånt i et samfunn gjennom utenlandsk etterretning. Det har jo også vist seg at Trump hadde ikke noen kontakter med Russland. Og disse Facebook-kontoene som du nevnte, jeg tror det var $100,000 som hadde blitt brukt på disse kontoene for annonser på Facebook.
Men vi alle vet at du må være minst milliardær for å bli president i USA, for i dag går så sinnssykt mye penger i valgkamp at hvis det er bare en vanlig millionær, så har du ikke sjans til å bli president. Så disse Facebook-annonsene, og det har jo også vist seg etterkant, har det ikke noe som helst innflytelse på valget. Men ok, vi vil se hva regjeringen finner på. Det blir veldig spennende å se hvordan norske regjeringen vil stramme inn mer og mer lover. Og dette er en fare for demokrati selvfølgelig, og også en fare for ytringsfriheten. Det mener jeg i hvert fall. Samtidig er det i hvert fall for oppmuntring til det arbeid vi gjør da, at vi oppfatter det som en fare. Altså vi hvis det ikke kom noe, altså de må jo åpenbart betrakte om ikke oss, så i hvert fall personen som Steigan kanskje, derimot .no og så videre, så virker en trussel da, siden de kommer med den type lover. Så det er jo en liksom oppmuntring til å holde ut da, at vi kanskje faktisk har en innvirkning, så det er liksom et lite lyspunkt i hverdagen. Ja, det stemmer. Ja, man vet ikke. Blir vi store, så kan vi plutselig bli buret inne. Altså jeg tror ikke du og jeg er i faresoden nå, for, rett og slett fordi vi er for små. Altså vi skygges på YouTube og andre steder og sånt, at vi har ikke så veldig mange seere dessverre. Men altså, så liksom de som eventuelt måtte være i fare, må være for eksempel en person som Steigan. Altså Steigan.no har jo vel 1000, kanskje 10 000 av liksom folk som følger dette. Og det har jo sannsynligvis en viss påvirkning på samfunnsdebatt og så videre. Jevnfør disse kampanjene for å diskreditere ham og blokkere ham og så videre. Så en sånn krisesituasjon vil kanskje en person som Steigan være i fare. Altså jeg tror ikke de ville trekke oss for retten, nær sagt uansett hva vi gjorde eller hvem vi hadde kontakt med, fordi det ville være altså, rett og slett et sånn prestigenederlag. Altså trakk de oss for retten for å liksom, samarbeide med russisk etterretning, så vil jo vi selvfølgelig en rettssak trekke paralleller til Navalny og sånne ting. Og jeg tror de liksom er liksom for opptatt av at liksom, de skal holde på at liksom, der i Russland folk blir trukket for retten for sine meninger og sånt. At det skal mye til, tror jeg da, for at de liksom vil gi fra seg det de kanskje oppfatter som en sånn propagandafordel eller noe sånt å trekke folk som du og jeg for retten. Men altså, hvem vet? Jeg vet faktisk ikke. Altså, Ivar Dahle fra Helsingfors komité har jo flere ganger sagt i avisene at jeg personlig er en nobody i Norge. Og det har han helt sikkert rett i. Men jeg tror likevel at PST ser også på våre videoer og ser hva vi driver med og hva vi sier, og i hvert fall følger med hvis vi er på utlandsreise i Russland eller i Donbass. Det tror jeg nok. Men vi skal se. Vi kan bare vente og se hva som skjer. Jeg tror vi kan bare oppfordre alle folk til å, som sagt, lese også andre nyheter og andre aviser. Ikke bare sånne idiot-aviser som Dagbladet. Ja, Bjørn, har du noe å tilføye, eller skal vi si at vi har sagt alt om dette temaet? Det er mye å si, og det er mulig vi kommer tilbake til dette. Kanskje vi får bli kontaktet av PST eller noe sånt og høre at vi skal være litt forsiktige. Altså, alt kan jo skje, så vi vet ikke, men det er vel ikke så mye vi kan si på liksom, i dag da, så vi kan kanskje ta kvelden nå her. Ok. Nei, men det er greit. Da sier vi oss
ferdig for i dag, og da takker jeg deg og takker for oppmerksomheten. Da sier jeg god kveld, Bjørn. Ha det bra. Ja, god kveld, Henrik. Ha det godt.